seg på veggen i stedet 20. Jeg skal ha en kjempeapplaus for det for Kristiansand! Watch your secret, and then I whisper your name. You didn't know you were changing me. My life just wasn't the same. I wish I knew that for certain. I'll hold your hand just one day. Barndommen av Kristian Ingebrigtsen og Kristian Strand. Når du forteller meg helt ærlig talt, tror du at det har spilt noen rolle på popkarrieren at du er Norges mest populære piccolo i Hotel Cæsar? Så klart, det er jo Hotel Cæsar som er liksom greia mi. Det er der jeg er skuespiller. Og det er jo gjennom Cæsar at låta mi har blitt lansert. Ja. Så det er helt klart at det er Cæsar-fans som kjøper låta, og det er kjempekult! Men hadde du gjort det uten Hotel Cæsar? Har du hatt en sånn liten popstjerne i magen selv uten Hotel Cæsar? Ja, men jeg tror kanskje ikke akkurat sånn type musikk, men det er kjempemor at det er så mange som liker det. Det er kjempemorsomt å ha deg her også, Kristian. En ekstra applaus til mannen som fikk andreplassen på julelista i VG-lista Top 20. Kristian Strand! Og nå, fra en norsk kar som gjør det veldig bra, til to norske jenter som vi har snakket om her på Flattingen før i dag og snakket med også. Vegard har besøk av M2M!